Jeg heter Silje Amundsen. Jeg 23 år og går femte året på matvitenskap på NMBU. Da går jeg retning mat, helse og ernæring. Og det trives jeg veldig med. Det er, ja. Det er bra studie, bra forelesere og bra mennesker. Du har alt innenfor god avstand, uansett om det er tog eller butikk eller treningssenter, alt mulig. Og så har vi jo studentsamfunnet, som er på en måte utestedet til studentene, hvor alle egentlig samles. Og det er nye bekjennskap, og alle er så hjertevarme. De tar der, eller man blir på en måte så godt kjent med veldig mange, da. Så det liker jeg.